synes du mat og kosttilskudd har blitt dyrt i Norge? Ta da en harrytur til Svinesund, der du i tillegg til billig mat også får kjøpt alt du trenger av kosttilskudd hos helsekostbolaget, som ligger lengst inn i gågaten ved gamle veteranen på Svinesund, og som er åpent fra klokka 10 til 19, 7 dager i uken. Med uslåelige svenske priser består sortimentet blant annet av kosttilskudd, treningsklær, hudvårdsprodukter, helsekost og CBD-olje. Verdt å nevne er at styrken i mange vitaminer er mye bedre enn her hjemme i Norge. D-vitamin for eksempel kommer med opp til 125 mikrogram. Med et stort og veldig bredt sortiment finner du alltid det du er på jakt etter. Og når man topper det med kunnig personal, personlig service og uslåelige priser, så blir du alltid en meget fornøyd kunde. Helsekostbolaget lagerfører mange anerkjente varer og merker som ellers kan være vanskelig å få kjøpt i Norge. Et godt eksempel er Trained by JP. I hele april måned får du 20% rabatt på alt av vitaminer og mineraler om du oppgir kodordet Gymbros. I tillegg har du som alltid også 10% rabatt på resten av sortimentet. Da har jeg med meg Martin Fagerhaug. Som jeg nettopp sa til deg, så imponerte du både meg og Heidi stort under Sandefjord Open. Ja, jeg hørte noe snakk om det der, og veldig gøy. Som Heidi sa, du har virkelig fremtiden for deg, og jeg må si det samme. For du debuterte nå, ikke sant? Ja, jeg debuterte nå, ja. Og synes det er veldig gøy allerede i hvert fall. Bare å komme over den kneika med nerver og ja. Og i en alder av, du er ikke så gammel? Jeg er 21, blir 22 i november i år. Så. Ja, du har fremtiden foran deg. Det er godt å høre. Det er viktigste i livet mitt, så... Kult, kult. Hvor lenge har du trent? Jeg har vel trent seriøst i 4-5 år, cirka. 4-5 år? Ikke mer enn det? Nei. Gode gener da, tenker jeg. Ja, det er nok mye gode gener og mye hardt arbeid, så klart. Selvfølgelig. Jeg regner med at du har noen som har hjulpet deg på oppkjøringen, men har du også hatt noen som har coachet deg sånn underveis off-season med trening og den biten der? Ikke på off-season. Jeg startet egentlig 10 måneder siden og preppet mot konkurranse. Jeg veide jo 124 kilo. Og nå veier du? I dag var jeg 93, så det er en god nedgang der. Du har hatt en rimelig tøff diet da? Absolutt. Begynner å kjenne nå. Da regner med at du kanskje er litt bedre form nå enn du var i Sandefjord, eller? Ja, jeg er vel en 2-3 kilo lettere enn Sandefjord, så forhåpentlig har skjedd noe der. Ja, men du som vi sa, også nevnte i det vi kommenterte da, til når du var på scenen, du skulle vært litt hardere, ikke sant? Manglet litt på formen, men fysikken og ramma di er jo bare helt fantastisk. Ja, det er veldig godt å høre. Jeg har jo dessverre greid å pådra med noen små forkjølelser og noe, så formen er jo ikke på topp, men vi får gjøre det beste ut av det. Det er alltid klassisk fysikk som har vært målet om å stille i. Det har ikke vært noen andre grener, eller? Nei, det har vært klassisk fysikk som har vært den største inspirasjonen, kan du si. Nå skal jeg jo i klassisk bodybuilding i morgen. Og så prøve på klassisk fysikk igjen til neste år, tenker jeg. Okay. Hvorfor blir det klassisk bodybuilding nå, da? Mest fordi jeg ikke greide å mestre poseringene like bra som jeg trodde i klassisk fysikk. Og... Noen spesielle poseringer du tenker på, da? Nei, det er jo vacuum kanskje helst, da. Å holde den ordentlig. Og... Ja. Så det blir nok mye practice på posing der, og satse deg fremover, da. Du trener på City, eller? Nei, jeg trener i Oppdal faktisk, i hjemmebygda. Åja, men du stiller for City? Ja, ja. Så det er vel en dag med bil å kjøre, da. Såpass, ja. Det er fysiske poseringer og sånt. Ja, for det var det jeg skulle si. Du har jo Marius Storjestad på City 24, ikke sant? Men da, det er litt langt å kjøre for poseringstrening. Litt vel langt. I Oppdal, sa du? Hvordan er miljøet der? Er det bare deg som holder på med dette, eller er det flere? Det er en kompis av meg faktisk. Han konkurrerte i fjor i mensfysikk. Det er vel første mannlige utøveren fra Oppdal 3. Så det er ganske nytt i Oppdal enda, ja. Men interessen øker. Lurer folk på sånn rundt om i bygda liksom, hva dere driver med, eller får dere mye spørsmål og sånn?
Ja, det jo så klart mye spørsmål, og både om steroider og litt forskjellig. Men ja, vi får håpe sporten veks litt på sånne plasser. Mm. Den gjør nok det. Med gode forbilder, ikke sant? Så blir det positivt tatt imot, rett og slett. Har du noen sånne lange fremtidsmål langt frem i tid? Det jo proffkort, da. Det det som er målet? Det første store målet, i hvert fall. Proffkort innen NPC, så at det liksom snakk om Olympia og den biten der, eller er det proffkort i IFBB? Det vil si sånn elite-pro? I første omgang, i hvert fall. Ja. Ja, du har jo som sagt mange, mange gode år foran deg. Absolutt. Det veldig spent på å se hvordan det blir fremover. Hvor mye har du å gå på vekta nå som i classic bodybuilding? Hvor mye kan du veie, og hvor mye veier du inn på nå i dag? Jeg kan veie opp til 97, om jeg husker riktig. Men forrige innveien så var jeg jo på 96,1 eller et eller annet. Så jeg var jo mye nærmere den grensen enn jeg trodde selv. Da. Så vi kjørte ganske mye mer safe i dag, med å kutte litt mer vann. Og, ja. Men det blir nok ikke noe stor fremtid i classic bodybuilding, nei, på grunn av den vektgrensen. Nei, den fyller du snart ut. Ja, det er ikke mange år der, nei, tror ikke. Men er det classic fysik, sånn som mål om proffkort er i, eller er det i bygging? Nei, fysik, ja. Mest på grunn av den vektbegrensningen. Ja, jeg ser den. Sånn, noen av du har sett bilder og sånn av deg selv, er det noe du ser ved fysikken din som du ser at, fan, det må jeg jobbe med, det må jeg gjøre bedre til neste gang jeg stiller? Ja, det jo som du sa i sted, egentlig generelt å bli litt hardere. Det må jeg finne ut hvordan jeg skal gjøre, rett og slett, litt bedre. Og ja, generelt bare litt bedre form, pushe litt lenger ned. Ja, det med formen, men det jo, som du sa da, du var 124 kilo, ikke sant? Kanskje holde seg i litt bedre form sånn off-season neste gang? Det er planen. Planen er å gå. Slippe å være på det i 10 måneder? Ja, det er tungvint å gjøre det hvert år. Planen er vel å gå opp til 115 kanskje, og prøve å holde seg der da. Nå i morgen da, har du satt deg noen mål. Hva er du fornøyd med? Å fullføre. Å fullføre, veldig bra svar. Ja, nå begynner jeg å bli sliten og... Ja, det blir godt med en pause nå. Du gleder deg litt til å bli ferdig? Ja, akkurat nå gjør jeg det. Jeg vet hvordan det føles. Uansett, du får masse lykke til. Tusen takk for det.